I oppgave 4c, som er siste deloppgave på hele eksamen, tror jeg. Funksjon f er gitt ved f av x, lik den naturlige logaritmen til x. Bruk CAS til å bestemme hvilket punkt på grafen til f som har minst krumningsradius. Hva er den minste krumningsradiusen? Så vi starter bare med å definere funksjon f, som er logaritmen av x. Og nå er vi kanskje ikke så interessert i h av x lenger, men ja, det spiller ikke så mye rolle. Vi skal bruke CAS til å bestemme hvilket punkt på grafen som har minst krumningsradius. Så det kan være greit å bare lage en generell funksjon for krumningsradien til den funksjonen igjen. Det hadde kanskje gått an å gjøre det lettere. I forrige video så bestemte jeg meg for å ikke lage en generell funksjon for krumningsradien til en generell funksjon. Men det hadde kanskje vært lettere hvis vi gjorde det. For da hadde vi kunnet gjenbrukt en funksjon nå. Så nå må vi lage en ny funksjon. Så r av x er lik. Og da skal vi bruke den formelen her igjen. Så den er lik kvadratrota av en enorm brøk. Så la oss bare si at det her er teller delt på det her, der vi setter inn nevneren. Bare sånn at vi har litt plass, og det blir litt mer oversiktlig. Forhåpentligvis. Så i teller så har vi, vi starter med en parentes, 1 pluss, åpner en ny parentes, f derivert av x i andre. Og så lukker vi en parentes og opplever det i tredje. Og så i teller så har vi, åpner parentes, f derivert av x, lukk, opphøyd i andre. Blir det riktig, tror jeg? Da får vi den generelle funksjonen. Ja, nå har jo den definert det som en funksjon for alle x. Det hadde kanskje vært lurere å bare bytte ut x med a, sånn at det er gitt for en spesifikk verdi av x, og ikke en generell funksjon for alle. Så da skriver det opp som en generell funksjon på denne måten. Så det er greit. Da har den bare, ja ok, den har gjort litt sånn omskriving av, ser det ut som. Ja, fordi selvfølgelig, f derivert av x er jo 1 over x for ln til x, så den har bare kvadrert det. Så den har satt inn litt eksplisitte verdier for den deriverte og den dobbeltderiverte av funksjonen. Så det er greit. Det er ikke noe vi trenger å ta hensyn til, fordi vi skal finne ut hvilket punkt på grafen til f som har minst krumningsradius. Så det vil si at vi er ute etter bunnpunktet på funksjonen r av a. Det vil si at vi er ute etter å løse r derivert av a lik 0 for å finne bunnpunkt. Og vi løser det for a, selvfølgelig. Og da får vi to verdier for a. Den ene er negativ, og den andre er positiv, men det er pluss minus samme verdi. Så begge er, nei, begge er jo ikke relevant, fordi vi kan ikke ta den naturlige logaritmen av et negativt tall uten å blande oss bort i komplekse tall som ikke er pensum her. Så a lik kvadratrota av 2 over 2 er den eneste verdien vi er interessert i. Det vi må finne ut er om det er et toppunkt eller et bunnpunkt. Og det kan vi jo bruke andre derivertesten for å finne ut av. Så den andre deriverte av krumningsradiusfunksjonen i punktet rota av 2 delt på 2 er positiv. Og det betyr at det er et bunnpunkt. Og det er akkurat det vi er ute etter, fordi vi er ute etter det punktet som har minst krumningsradius. Så da har vi alt vi trenger. Vi vet x-verdien, som er rota av 2 over 2. Da må vi lage punktet, fordi det står hvilket punkt på grafen. Og det vil jo da være punktet som har x-verdi rota av 2 delt på 2, og y-verdi f av rota av 2 delt på 2.
Og det blir ikke akseptert, fordi må vi ha noen andre klammer her, tror jeg. Ok, der. Jeg satt på pause bare for å finne ut av det. Punktkommandoen krever en liste med verdier, og i liste bruker vi den krøllparentesen for å representere. Så det var det eneste. Så det her er punktet som har minst krumningsradius. Og selve krumningsradien, det vil jo da være den krumningsradiusfunksjonen evaluert i den x-verdien, så det vil si kvadratrota av 2 delt på 2. Så her har vi svaret. Den minste krumningsradiusen er 3 rota av 3 delt på 2, og det forekommer i punktet rota av 2 delt på 2, den naturlige logaritmen av rota av 2 delt på 2. Så kanskje vi til og med fikk det på, jeg vet ikke om de punktene blir markert, men nei, det ser ikke sånn ut. Men uansett, det er i hvert fall svaret.